Hei hopp, Malawi her igjen. Nå har jeg satt opp litt nye barrels, og ja, jeg har heldigvis bare en av de, men jeg har heldigvis laget, nei, det var den jeg skal ha, Boaz. Kan vi bare ta en glass her, så bare lager vi noen flere. Nei, hva vi gjør nå da? Sånn. Der. Og så tenkte jeg at jeg skulle flytte de her dette refined iron. De kan jeg godt ta et på andre siden, for der er liksom det der jeg har metall. Jeg tror jeg kan plassere den der for eksempel. Da diamantene, plasserer de der, og så må vi da ha en pipe sånn. Ja. Nå glemte jeg den her. For nå kan det komme ting inn i den bedre der, og det vil vi ikke ha noe av. Ikke forundre meg om det kommer inn en cobblestone eller tre i mens jeg holder på her. Ja. Så, men nå må de gå en annen vei. Tar vi de bare vekk. Sånn. Da er jo det ganske bra. Og så tenkte jeg skulle vise litt ting her. Skal vi se. Jeg tenker jeg skal lage, ja, jeg har tatt det bare for en kasse med, en kiste med litt ting. Skal vi se, kellingmaskinen den kan ikke oppgraderes, men det kan kompressor og extractor. Og jeg har bare to advanced alloy, og jeg trenger vel kompressor for å lage flere. Så vi skal begynne med den, og gjøre den bedre. Og så tenkte jeg skal vise da, hvordan man lager. Det var feil. Sånn. Hele stacks. Der. Ja, jeg satte denne på igjen forresten. Nå putter jeg en kull inn i det sekundærslotten her. Og så putter jeg iron og inn her. Og da får vi ikke iron. Da får vi refined iron dust. Og det er jo ganske genialt. Nå har jeg egentlig bestemt meg for at jeg skal ha, her skal jeg ha all slags mulige maskiner som jeg kan bruke manuelt. Og så når dette her en gang blir helt fullt, da skal vel det bli sendt videre automatisk. Det kan være jeg ombestemmer meg på det, men det er i hvert fall sånn jeg tenker det nå i utgangspunktet. Så kan du bare la denne gå ferdig siden det går såpass kjapt. Så kullbiten ligger der bare. Nå kan jeg sjekke. Det var snakk om to stacks. Jeg vet ikke om det var to stacks of dust, eller om jeg... To stacks... Ja, ok. Når jeg forsøkte å ta ut den kullen der, så forsvant den. For den var oppbrukt. Men den kan altså bruke to stacks med iron for å gjøre sånn til refine iron. Og vi skal kunne gjøre det samme her med kobber og tinn. Må jeg se, det var vel tinn vi skulle ligge der, og så legger vi kobber der, og da får vi bronsestøv. Og du ser den, en sånn holder til tre kobber, altså en tinn til tre kobber. Så ja, vi fikk en god mengde der. Vi kan bare slenge de tilbake. Så. Skal vi se her. Ja. Jeg må ha litt mye her sånn. Ja, der.
nå skal vi i hvert fall lage en advanced engine block. Skal vi se. Der. Sånn. Maskinblokker, ja. To carbon plates og to advanced alloys. Så får vi advanced machine block. Og så skal vi se på den kompressoren. Nei. Singularity kompressor. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Obsidian. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vi har til den som spretter litt rundt de her tingene, men det er... Ja. Det er vel noe man vender seg fort til, da. Skal vi se... Kompressor, singularity kompressor. Nå er jeg faktisk ikke helt 100% sikker på hvordan den fungerer, men... Vi slenger noen ned her. Ja. Her er det tydeligvis også en maskin som bygger seg opp over tid. Så får den ikke strøm. Hvorfor ikke det? Åja, det er fordi at batboxen leverer ut bare på ene siden. Der røk hakkemull. Så nå plasserer vi den bare der da. Nei! Ah, ja. Jeg brukte selvfølgelig hakken på den, ja, i stedet for wrench. Da må vi nesten lage en ny. Ja, det var litt sånn leit, men... Det kan jo være greit å se at det ikke alltid går helt etter planen. Hadde vi heldigvis noen ledninger etter demonstreringen av disse tingene. Så det var det vanlig stein. Ja. Ja, vi lager maskinblokken nå. Så... Og så skal vi ha 6 vanlige stein. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og... Det var advanced. Maskinblokk. Electronic circuit. Stein. Sånn. Og da trengte vi obsidian. Ikke trenger lenger det, jeg tenkte jeg bare skal hive her. Det er bare for å demonstrere litt. Nå har jeg enda ikke gjort klar den, det kan vi gjøre nå. Skal vi så... Først her. Tar vi den. Ja, det var kanskje litt mer vi trengte. Ja, mye mer vi trengte. Vi lager bare 2. Så er det selvfølgelig litt for lite kabelstål. 6, 7, 8. Da skal vi lage kabelstål gears. Og så skal vi lage jern. 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, og så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og nå skal vi lage diamond gear, så da må vi ha ganske mye ressurser. Sånn, skal vi bevege oss litt der. Sånn. Iron gear inn i der. 2 gull
Så må vi bruke 8 diamanter der. Og så må vi ha 1 glass. Det har vi her. Sånn. Og der. Og diamond gears på sidene. Og da har vi fått oss fastwood pipe. Det har vi jo brukt tidligere. Og nå skal vi plassere den der. Og så skifter vi sånn, så vi ikke flytter på en til. Send only, private. Og quarry, det var nummer 100. Og så har jeg satt opp en til, som jeg måtte fjerne igjen ganske kjapt, fordi det var en mast. Men det er en klar på 101 oppe. Sånn. Så nå vil de tingene som kommer inn her, de vil bli sendt opp til opp til liksom, ja, hva skal man si, sorteringssentralen min. Og så da, og bli sendt tilbake inn i systemet. Så carbon plates, det hadde vi. Vi skal se denne her. Det var 3 refine, 3 bronze og 3 til. Vi har refine i inventory. Det var bronze. Da tar vi noen sånne. Og ja, vi tar litt tinner. Og så ser vi om det var rett oppskrift. Ja. Vi må ha litt mer enn det der, vet. Trenger vi egentlig ikke å tenke så mye på ressurser lenger. Det er veldig fint. Kan man konsentrere seg om og kan man ha lyst til å bygge og sånn. Slenger vi bare der tilbake igjen. Vekk med det. Den har ikke laget noe. Ja, jeg må finne en passende barrel til den. Og og så skal vi prøve denne singularity kompressor. Og det var noe voldsomt med trykk her. Åh, det gikk kjapt. Nå har jeg fått bygge seg opp litt. Men allikevel. Det der kaller jeg en kjapp maskin. Snadda. Da er det kjempekjapt å lage en til advanced maskinblokk. Nei. Jeg vet ikke, hva blir det for noe? Force Field Inhibitor Upgrade. Hmm. Det hørtes jo litt spennende ut da. Sånn. Nå kan vi ta den andre extractoren. Og så tar vi og se om ikke vi får laget den nå i denne extractor advanced. Ja. Og her var det vi trengte disse electrolyzed water. Hvor mange var det vi trengte? 7 stykker. Jeg har ikke lyst til å ta ut. Ja, ja. Sånn, de rundt. Og de der tok jo veldig lang tid å lage faktisk. Centrifuge extractor. Og nå skal vi ikke gjøre samme tabel her med batboxen. Og så er den der. Og vi tar en liten test av den med noen sticky wax. Så. Og ja, her har vi ikke den ikke på den. Det er klart. Nå skal jeg ikke gjøre samme feil igjen. Med sånn. Her har vi jo en redstone-ledning inni. Skal vi ta og løpe inn og hente. Der.
en ledning holder. Skal vi se. Sånn. Ned med den. Og så plasserer vi den bare der. Da skal den være i gang. Så skal vi ta og lukke igjen her så det blir fint. Altså i teorien så hvis man gidder, så kan man jo lage en mer eller mindre hul struktur rundt. Hvis man da vil spare sånne her mursteinsblokker. For du får jo 8 sånne plater av 1 murstein. Så da kan du lage 2 hule murstein. Og hvis du ikke trenger å ha noe på siden og sånn, så kan du jo lage faktisk 4 stykker da, hvor du, ja, baksiden og forsiden, og så litt ekstra på siden og sånn. Men det er jo ikke jeg. Så her kommer nok til å gå ganske kjapt. Der, ja. Vi ser på denne her. Den har kommet opp i godt med trykk. Jeg tror jeg skal lage noen sånne her carbon plates. Så da tar jeg bare ta ut en passende mengde med kull, og så skal vi bare slenge det i messrøyteren, og der, det går jo superkjapt. Se her. Og nå er jo denne ikke kommet opp i fart engang. Den bygger opp fart hele tiden nå. Jeg tenkte jeg kan, ja, vi kan jo bare ta litt sånn nå. Hva var det? Åja, den lyden, det har jeg funnet ut hva jeg er for noe. Det er en minions da, som røk oppe i sorteringssentralen, eller hva man nå skal kalle det. Sånn. Skal lage noen sånne her carbon mesh, altså carbon gitter. Og så skal det i kompressoren. Skal vi se hvor kjapt det går. Whoop, whoop, whoop. Det er kjapt. Så med de fagre ord så sier jeg takk for meg. Så får vi se hva vi skal lage i neste episode. Tudelidu.